Vet du hva, Roy? Du har ikke flere sjanser igjen, du. Ikke be meg om å slappe av, da. Si ifra, da, hvis det noe jeg kan hjelpe med. Det beste du kan gjøre hvis du virkelig vil hjelpe meg, det også sette deg ned og holde kjeft til jeg ferdig. Jeg har ikke kommet hit for å preike, Roy. Herfra til Sinsen. Sinsen? Gardermoen, da. Trondheim. Nordkapp. Hva skjer her? Datteren din lei seg. Du får faen ikke lov til å sitte på med deg. Roy, hør her. Er det noe som er viktigere i livet, så er det jo å ha med seg ungene sine på tur. Når er hun får sjansen til å være med på noe sånt som dette her? Og se hele det flotte landet vårt på denne måten. Ja, og den farta. Ja, nemlig. Ha det! Svele. Mm.